Geiranger kjent av turister fra hele verden. Før krigen lå det flytende hoteller i rekke og rad nede i fjorden. Den ville naturen imponerer, og ingen skulle tro at folk kunne bo her. Men det gjør de. Helt fra steinalderen har det bodd folk her. Noen plasser er bebodd ennå, for eksempel Matvika, som ligger på en liten hylle rett under stupbrattet henge. Geitekongen Petter Matvik bor der nå, med sønnen sin. Det er levelig vilkår ennå, sier han. Et stykke lenger ut passerer vi de syv søstre. Og så kommer vi til gården Åknese. Høyt, høyt oppe på en hylle ligger den, og trass i at naturen har krevd liv og gjort skade, sommer som vinter, har mennesket bodd her i hundrer av år. Slik ser nærmeste nabo ut. Takene legges i flukt med fjellskråningen for at rasene ikke skal ta for mye med seg. På denne lille plassen har mennesket bodd og trivdes i mange hundre år, ved fjorden flere hundre meter rett ned. Alt er primitivt. Transporten foregår for eksempel med løypestreng dypt, dypt nedefra. Eneste kraft er den hånden gir. Veien til Åknese, hvis man kan kalle det vei, gir plass til en fot eller to, det er alt. Alt og alle klamrer seg til den stupbratte fjellsiden, og selv her gir naturen fold. Det er geitene de lever av. Geitene er i paradis her oppe, og slottet de bor i finner vi ikke maken til, selv i eventyrene. Ras går det støtt her oppe, og som regel går det noe med i raset. Her var fjøset i fjor. Men nå krever sivilisasjonen sin rett. Åknesfolket flytter til vinteren. Da er det bedre forhold når en flytter lenger sør på i landet. Der er det godt høyår i år, og det ser ut til å gå godt med kornet også. Meget godt. Overalt står åkrene fine og gyldne, og holder været hva det lover, blir det mange, mange fold. Trass i rasjonalisering og ny tid, er det noen som ennå sverger til de gamle innhøstningsmetodene. Riktig nok går det ikke så fort, sier de, men det blir nå liksom noe mer personlig og ekte over det da. Når skurånda kommer, går alle mann av huset. Fra tidlig om morgenen er de med i arbeidet, fra den minste til den største. Rutinerte og erfarne hender binder og hesjer. Det blir mye i år. De fleste gårdbrukerne er naturligvis gått over til de nye metodene. De har fått erfaring i bruk av maskinene, og de vet at stelles de godt, så gjør de sitt arbeid godt. Selvbinderen trenger litt hjelp fra menneskehånd, og med gode forhold arbeider en meget raskt. Det siste på området er skurtreskeren, som er å sammenligne med en hel liten fabrikk. Det er 800 slike skurtreskere her i landet nå, og det regner en er nok. Skurtreskeren gjør alt. Halmen hiver den ut bak, etter at den har slått kornet. Og ut fra siden kommer kornet ferdig pakket i sekker. En ny kontingent.